God morgen alle sammen, og velkommen så hjertelig mye tilbake til en ny vlogg. Men ikke hvilken som helst vlogg. Jeg er skikkelig morgenstemme fordi jeg har våknet. Men i dag så er det nemlig julaften. Så som vanlig så skal jeg da filme julaften. Jeg har gjort det de siste 4 eller 3 årene, jeg vet ikke. Men jeg skal hvertfall filme julaften flere i dag. Nå har jeg stått opp klokka 11. Vi bestemte i går at både jeg og Åse er for gammel til julestrømpe. Så vi får ikke julestrømpe i år. Men sånn er livet. Du blir gammel, liksom. Vi skal egentlig bare ha sånn her godterifat midt på bordet. Og så skal vi spise julfrokost. Åse og typen har ikke stått opp ennå, så... Og i går så la jeg ut min første vlogg siden jeg har vært borte en stund, og det er veldig god respons, så tusen hjertelig takk for det. Jeg fikk forresten også en kommentar på at folk trodde at Kikka og Stina hadde liksom bestemt alt, og så hadde de sagt det til meg etterpå. Og på en måte bestemt alt da, før de sa noe til meg. Og jeg vil bare si at det var ikke sånn det var i hele tatt. De hadde bestemt det kvelden før de sa det, men jeg jobbet hele den kvelden, og de får ikke tak i meg på jobb. Og ja, det var liksom enighet. Jeg trivdes kjempegodt med å bo med Kikka og Stina, men det ble ikke at alle sammen skulle bo i Oslo, så sånn ble det. Men jeg har fortsatt veldig gode venner med Kikka og Stina. Det synes det blir skikkelig rart å ikke bo med de. Men nå, julaften, jeg skal se på litt julefilmer. Begynner å filme fra godteri og sånt. Yeah! Så nå har vi spist julelunch, og vi skal nå egentlig bare chille inn og se på litt julefilmer på TV, og så begynne å ordne oss til julemiddagen. Til julemiddagen spiser vi alltid kalkun. Det er veldig rart, alle sammen sa, spiser vi ribbe, eller pinnekjøtt, eller lutefisk. Vi spiser kalkun. Alltid gjort det. Så jeg har alltid til å gjøre det. Jeg elsker kalkun. Nå skal jeg komme ut av pysjen, prøve å sminke meg, og ha på meg litt finere klær. Så der er da jumpsuiten som jeg skal ha på i kveld. Den er fra Lindex, er grønn, så... Yeah, jeg føler meg litt som en dancing queen i den. Men nå er jeg dusja og skal begynne å sminke meg mens jeg ser på Mikkes jul i Andeby. Ja. Så... Oi, så nå har vi ordnet oss ferdig, eller jeg har hvertfall ordnet meg ferdig. Og så skal vi begynne å ordne seg. Nå er vi på å preppe valdorsalat og alt til julmiddagen. Jeg tror vi skal spise rundt i sånn 5-10 eller noe. Ja, klokka er nå 2:30. Fun fact, i fjor på julaften så glemte jeg at valdorsalaten, så når vi skulle hente desserten etter å spise middag, så skjedde jeg valdorsalaten midt i kjøleskapet, og jeg bare, oi, den glemte vi. Det ligger egentlig en kjærlighet på den her også, men ok. Yay! Jeg er så dårlig på å kjøpe sånn her selv, så det er jo, oh my god, det er full av glitter. Jan Thomas maskara, Jeg lover, jeg er takknemlig for gaven, selv om jeg ikke hører sånn ut, ok? Jeg har jo gått over alt av sminke, så det passer jo. Pizzahjul! Åja! Smart, det hadde jeg, trodde jeg. Utebukken, nei! Åja, jakke! Wow! Det var jo fin! En anorak, er det det? Det er sånn mellomjakke, det er perfekt. Jeg har ikke noe sånn mellomjakke. Hæ! Nei, ikke ta med den flaskegreia der, for den... Ah, body lotion og body wash. Da slipper jeg å kjøpe det. Flott, for det har jeg ikke hatt siden jeg flyttet hjemme alt. Er du ferdig? Jeg bare prøver å tyde skriften til farmor. Det er den styggeste juletrekker da. Nå skal det gå perfekt på juletrekker. Det er det jeg liker, stygge juletrekker da. Hei, kaffe. Ja. I en fjellandsby i Thailand så kjørte vi opp til en lokal kaffebrenneri. Hva i fjellet er det her? Å, wow! A jar of flowers. Åja, det er room diffuser. Vi gjør det da, mamma. Noen er en kjærlighet til å pinne for lite. Ja, meg! Men jeg har lov til å sette deg, og jeg fikk julegave av mora til hun jeg bor med. Hvor skal jeg gjøre det her? Ja. Jeg er fra guttene i... Eller gay-kollektivet da. Åh, faen, jeg er så sikker. Åh, jeg gidder ikke. Jeg må blurre det her. Nei!
Det er vin! Yes! Åh, takk Gud. Fresh and fruity white wine. Det var vin, mamma. Det var vin. Det var vin. Fra pappa. Hvordan visste du at jeg ønsket meg det her? Åja, det er kjole. Yes, den har jeg brukt på andre juledag. En kjole. Genser. Yay! Tusen takk. Pappa. Pappa. For det når du velger ut gave, jeg kan sende deg like at du kan ønske meg. Wow, 10 år. Sminke, det trengte jeg. Takk. Det er noe inn. Oh my god. Det er en sminkveske da, det trengte jeg nytt av. Sheetmask. Duftlys. Energy booster, gel moisturizer. Hun bor jo med meg, hun vet jo det. Helt altså, har jeg noe moisturizer, kan jeg låne? Best i songs. Yes! Yay! Det er klokka 9:30. Jeg skal, eller jeg er i julepysjen min, som jeg fikk av Stina. Og skal nå ta en ansiktsmaske. Den fikk jeg av Kikka, som er en sånn der vitamin C-serum-skitmaske. Yeah, det har vært en skikkelig bra julaften, frem til nå hvertfall. Og ja, jeg koser meg skikkelig. Nå sitter jeg egentlig bare og ser på litt film og snakker. Og chille. Jeg tror jeg skal begynne å redigere på vloggen her. Det blir veldig gøy. Hvis du ikke visste, så har jeg bursdag første juledag. Så jeg har bursdag når klokka slår 12. Så det blir veldig gøy. I morgen så skal vi da dra ned til pappa og feire jul. Nei, feire bursdagen min der. Jeg skal feire familiebursdag. Og så på kvelden så får jeg forhåpentligvis møtt noen venner. Det blir veldig koselig. Jeg har vlogget en god del i dag. Jeg håper dere har likt å sett og vært med på julaften. Jeg tenker ikke å avslutte vloggen helt ennå, men bare så dere vet det. Hvis dere likte det, gi videoen en tommel opp. Og kommenter under hva du gjorde på julaften, om du feirer jul, om du hadde bra jul, og litt sånn. Ja, jeg skal ikke avslutte vloggen helt ennå, jeg bare vil si det. For jeg har en tendens til å liksom bare sovne, og ikke klare å avslutte vloggen. Nå skal jeg få på meg denne skitmasken. Den er så jævla rar ut. This is weird. Nå får ikke du åpne den. Åja, ok. Ok, det her får jeg vekk det. Jo, der. Nå tror jeg det. Hvordan gjør jeg det da? Ok, der. En protective layer. Sånn. I look like a ghost. Men det går bra. Ok. Så skal jeg ha på den i et kvarter. Begynner å redigere på vloggen her. Loving my new pysj. Så nå har klokka faktisk blitt 2. Og jeg tenkte det. Og jeg tenkte. Herregud. Hør hvor mye jeg har mistet. Jeg tenkte at jeg skulle avslutte vloggen her, egentlig. Så jeg håper du likte denne juleaften-vloggen. Jeg håper du hadde en fin jul. Hverken du feirer jul eller ikke. Jeg håper du hadde en fin dag. Generelt, gjerne gi deg en tommel opp hvis du likte. Gjerne kommentere under hva du gjorde på denne dagen. Om du da feirer jul eller hva du gjorde. Og abonner for å få med deg med neste video. Så snakkes vi igjen veldig snart. Bye.